Yere bir şandaki diyor, sana hemen her şandaki diyanda. Oh, glory! Amen! Hallelujah! No, give me praise. Some of the prayer. Glory! Amen! O da God to me today. Hallelujah. Da Jesus'u bir öyle. Hallelujah. Han bruker sånn at som meg og deg. Og når du bare blir frelst. Halleluja. Det ingen som kan stoppe det. For Jesus mesteren. Han konge, han veien, han sannheten, han livet. Amen! Halleluja. Og det skjer nå noe masse i disse tider her. Jeg må bare si det. At jeg har hatt en herlig, herlig helg. Weekend. I Drammen. Amen. 17. mai så gikk meg og en herlig bror, Daniel Elgjø, vi gikk og kona, vet du. Og vi stod der ute i byen der og pratet med ungdommer. Vi var for syke og vi pratet med flere folk som satt der og tok seg en halvliter på kvelden. Og det valpet ut ungdommer, busslast med ungdommer bare kom mot oss, vet du. Og de ropte på Jesus, Jesus, Jesus. Nå 17. mai, halleluja, det var kjempebra. 18. mai, da hadde vi kjørt opp anlegget, og vi satt i gang også med vår meetup på Bragernes torg i Drammen. Masse folk, amen. Og det som var veldig sjokkerende på det meetupet der, det var det at Visjon Norge kom. Halleluja! Det var en stor overraskelse. Visjon Norge er Norges største kristen kanal, og de holder til i Drammensområdet. Så de kom med kamera, vet du, og selvfølgelig Jan Hammar dukket opp, og masse andre folk, forskjellige menigheter. Og der sto det predikanter og pastorer og profeter, de tok hverandre i hendene, og så danset de mens vi spiller musikk, for så det var bare kaos alt sammen, herlig røre på Bragernes torg. Kjempeherlig, og denne aften her, vi bare avsluttet den, herlig med en pastorale, vi samlet oss og vi tok en middag sammen og hadde rundt i koselig, og det var sterkt, forstår du. Vi hadde Rick Vera fra USA, han på teamet sammen med Benny Hinn, dere som vet hvem Benny Hinn er. Jeg hadde middag sammen med han, jeg hadde middag med Jan Hanhold og kona, og vi hadde masse knipper med pastorer, og hvor herlig vi satt der og priset Herre mens vi spiste middag sammen. Amen. Etterpå stedet på kvelden så var det møte på Visjon Norge, og det var jo Rick Vera skulle preke der, og voldsomt sterk profet, mirakler skjedde. Folk som var demonbesatte, demonen bare poppet ut av folk, og folk lå og ristet, vet du, det var bare kaos. Helt herlig møter alt sammen. Masse utfrielse. Jeg tror at det vekkelsen startet den helgen vi var i Drammen der. Det var pann, og utrolig mye mirakler som skjedde. Hannevald sa, der er Levi, og han vinket meg opp på plattforma, og jeg måtte få kynne deg, forstår du. Rett før Rick Vera tok plassen sin på scenen der sånn. Så jeg, helt uten å vete noen ting, så måtte jeg inn der, og så måtte jeg få kynne. Så det var herlig hele den dagen der, og bare seier, seier, seier. Det som skjedde etterpå, jeg hadde en plan å reise og besøke en pastor og en menighet i Oslo. For at vi driver også for landet avtale i Oslo, så at vi kan ha en kjempe meetup i Oslo. Ja, det vi jobber mot hele veien. Så nå har jeg blitt kjent med pastorer og menigheter rundt i Oslo. Vi driver og holder forhandlinger. Ser hvordan vi legger opp dette her. Hvordan vi skal ha dette her kjørbart og driftsikkert. Så jeg var der inne i går, og det som var herlig i den menigheten, så var det 2-årsjubileum. Og den pastoren ville jeg skulle gå frem og få kynne der, og så bare gratulere dem i dagen. Og jeg fikk fortelt om det arbeidet jeg står i, og de synes var helt stort og herlig og rått, alt dette her. Den pastoren her, han stor i India og Pakistan. Han har korstog, han har 250 000 mennesker som kommer på skara mennesker, som møter opp på hans møter. Tusenvis av folk detter på kne og tar imot Jesus. Han her blitt en pastor i Norge, han har vært veldig stor i utlandet, så han vet hvordan han driver crusade, og han har lagt seg til levesministeri nå, fordi at det Herren har lagt seg i mitt hjerte nå, det er profetisk det jeg sier nå, det er at jeg skal reise rundt og ha svære korstog rundt i Norge.
Jeg ser selv i mitt hjerte at det blir hundretusener av ungdommer som møter opp på mine meetup-er etter hvert. Vi kommer til å fylle stadier på stadier. Det skal være totalt kaos. Ungdommer hopper og danser i ånden. Utrivelse. Halleluja. Det er det som vil skje nå. Halleluja. Og jeg ser at Herren bare legger det til masse ting i åndeverden av pastorer som legger seg til i dette arbeidet her nå. Så det er en herlig pastor som venter på meg med iver i Tønsberg. Det er en pastor oppe i Trondheim som venter på meg. Og han ønsker å bare ta hjertet imot meg så at jeg kan bli der. Han har ordnet sånn at jeg kan bli der over lengre tid og holde meetup og lage kaos rundt i Trondheim. Og det samme har skjedd i, hva heter det oppe i Haugesund? Nei, jeg husker ikke hva det sier. Det er et annet sted. Oi, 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 nå står det helt falsk for meg. Men der er altså åpent. Folk har åpnet sine hjem. Så at jeg kan få bo hos dem. Og over lengre periode. Og det er så fint, forstår du. For da kan jeg bli der. For meg er det samme om jeg bor her. Eller om jeg bor andre steder i Norge. Det er bare at jeg har ikke råd til å bo på hotell, forstår du. Halleluja. Så er det greit å bo i telt. Jeg skal bo i telt også. Men du skjønner at å bo i telt i en måned. Det ringer aktivt mitt liv. Jeg får ikke dusje. Og det blir krise til. Så er det greit å komme inn hos folk så at jeg får dusje og få stelt meg litt, vet du. Amen. Så det er det som er så fint når jeg begynner å reise rundt i Norge. Halleluja. Så jeg ser Gud gjøre det. Han åpner døra med. Halleluja. Og det er veldig herlig. Og det er stort. Jeg må jo bare komme med mer store herlige nyheter. Jeg skal reise til Notodden og ha meetup. Og det er 23. mai, så er det meetup i Notodden. Er det skoler, er det barn her nå som har gått på skole i Notodden? Kontakt meg på Instagram, Facebook og sånt nå. Skriv til meg, ring til meg, fortell meg. Kom på skolen, jeg går på skole. Og hvor det ligger, når det slutter, så kommer jeg på skole i Notodden, forstår du. Amen. Halleluja. Det er også meetup 1. juni. Der har vi fått boka et torv. Det er i Drøbak. Det er lørdag. Og det er klokka 3. Jeg skal skrive dette her ned, bare du får det med da. 1. juni, Drøbak. Det er lørdag 15. For nå skal jeg begynne å jobbe meg innover mot Fredrikstad. Jeg tar Østfold nå. Du skjønner det at nå har jeg pratet med pastorer i Oslo. Og vi skal ha meetup der, men jeg kan ikke sitte og vente på Oslo, for kommunen jobber treigt. Da sier jeg til han som hjelper meg, det er Daniel Evjum, at nå må vi bare holde tempo oppe. Gi meg torver, gi meg plass her på Østfold. Så nå har han vært på telefon i dag, og han har sprek. Vi har vært på svære møter i Drammen, og han så fort han våkna i dag, han slang seg på telefon. Og han har ordnet meetup i Voss i Notodden, og det er klokka 4. Og så har han ordnet meetup, og det er i Drøbak, lørdag 15. Og her blir det at jeg kommer til å bo i bilen i flere dager, for jeg vil ta Ski, Drøbak, Askim, og så vil jeg jobbe meg mot Moss og Fredrikstad, Sarpsborg og innover Østfold. Og jeg går innover der helt til de sier fra, nå har vi fått Oslo. Da toget vi og rekker inn i Oslo, så har vi meetup der, full fart, vi valver om i Jesu navn. Vi inntar hele Oslo. Etter Oslo så går vi rett inn i Asker, forstår du? Og så valver vi Asker ut, der skal jeg ha comeback. Jeg tar Asker tilbake i Jesu navn, halleluja. Etter Asker, jeg kjører rett til Kristiansand. Det blir meetup i Kristiansand. Etter Kristiansand, jeg reiser rett til Trondheim. Og så er det full pakke hele veien. Dette er bare noe av rutene. Jeg sitter ikke i ro og bare kjeder meg her på Bollegården. Nei, Herren gir meg planer. Jeg går i bønn hele dagen. Og da lukker en døra seg opp i det åndelige. Halleluja. Og jeg får se og jeg får greie på neste trip, neste rute. Og jeg ringer mine medarbeidere også og ordner de dette her. Så det er herlig. Det er mye som skjer. Halleluja. Glory to God. Tusen takk for alle de som er med og hjelper meg rundt i Norge. Det er flere som er giverglade. De ser det er frukt av dette arbeidet her. De ser at jeg sitter ikke i ro. Jeg er på torver, jeg er på streder. Jeg reiser rundt i Norge, forstår du? Halleluja. Og jeg vil plyndre Satan. Jeg vil legge han under meg.
Så dere som er med, som vil plyndre Satan med meg, vær frimodig. Kjenn Herren taler i ditt hjerte, forstår du. Og så er du med på å gi inn i dette arbeidet her. Det er flere som gjør det. Og du, jeg vil takke deg også, dersom du, Herren taler til deg, og du vil også være med på å gi inn, du også. Da er VIPS-nummeret, det er 99366. 99366. Halleluja. Så da kan du bare vipse inn, forstår du? Halleluja. Du må gjerne skrive på vipsen din at jeg vipser, for jeg skal ha det til Kristiansand. Jeg vipser, for jeg vil ha det til, det må være de byene jeg sa. Amen. Men det beste må være at du bare får meg videre til byen. Bibelen sier det i Lukas 6,38 at den som gir, han skal få. Gud gir mange ganger tilbake for den som gir, forstår du? Gi er å så såkorn i jorda. Du skjønner at når du har sånt såkorn i jorda, så kan ikke du gå ut morgen etterpå og heste tomater av den planten. Du skjønner, det tar en tid for at et såkorn blir en plante. Og så skal det få grener, og det vokser, det skal være sol og regn, forstår du? Og at den planten vokser, og så blir det modenfrukt. Så at det tar en tid der, sånn, så får du en høst. Så du må regne med at Gud jobber med det for såkornet du har sådd inn i levensmiddelet sitt. Og så vil du tjene penger på det, og du får tilbake. Det er Guds idé, alt dette her. Halleluja, glory to God. Men da vet du, og da ser du, og da vet du hvordan Gud jobber, forstår du. Amen. Halleluja. Tusen takk for dere som har gitt, dere som har fått meg i de andre de byene jeg har vært i. Og det har vært stort å oppleve det der for meg. Jeg ser ikke masse mer om gi, men jeg var nødt til å nevne det, for det er flere andre herlige folk som begynner å se på mine kanaler. Dette her, herlig t-skjorte, det er av mine produkter. Jeg produserer egne klær som har motiver, kristne motiver. Du kan gå inn på Levi Shop, du finner det best på YouTube. Da ser du nederst på skjermen. Nede på høyre skjermen så står det Spreadshirt, min logo. Trykk på den, så kommer du inn i min butikk, Netshop. Og da kan du handle puter, flasker, kapser, hettegensere. Og det er dekksverk til telefon. Halleluja. Og det er godt, vet du. Så da kan du kjøpe puter og flasker og alt mulig. Og dekksverk til telefon. Så vær frimodig, ta en titt, kanskje du finner noe som du ønsker deg. Amen. I dag så har jeg fått en spennende bok av Herren å lese. Den har blitt misforstått i mange år. Det er naturlig å prate litt om den nå, for den er en del av Bibelen. Boka vi skal gå gjennom nå, den heter Jobbs bok. Det er ikke noe arbeidsbok. Neida, hele mannen heter Jobb. Han elsket Gud av hele sitt hjerte. Han var en rettferdig mann. Amen. Halleluja. Men Jobb, han fikk et veldig spesielt liv av Herren. Og der er det mange som har misforstått ham. For man har finnet ut så mange rare teorier om det. Halleluja. Jeg skal begynne å preke om Jobb, for det er nødvendig. Så at vi forstår, for her står en type hemmeligheter om Gud, Satan og menneske. Hvordan er det Gud tenker? Hvordan er det Satan tenker? Hvordan er det menneske tenker? Du skjønner at den Bibelen her, den er satt sammen av menneskets vilje, Guds vilje, Satans vilje. Denne boka her, så kan du lese om hva det Satan gjorde, hva det mennesket gjorde, hva det Gud gjorde. Menneskets vilje er underlagt enten Satans vilje eller Guds vilje. Så at det menneskene vilje, du kan enten gjøre Satans vilje eller Guds vilje. Denne Bibelen her, den forteller deg hvordan går det med deg når du gjør Satans vilje. Og hvordan går det med deg hvis du gjør Guds vilje. Da vil Bibelen fortelle det. Og Bibelen har ikke skjult noen ting i hva Satan har gjort og hva Satan har sagt. Gud er dønn ære på alle sammen. Så dette her er sannheten. Så hvis Gud ville bare ha frem sin vilje, så vil aldri skrevet i denne boka her hva Satan sa og hva Satan gjorde. Da ville Gud bare skrive om hva han gjorde. Da ville Gud aldri skrevet om hva mennesken gjorde, og hva menneskenes vilje var. Men Gud er rettferdig Gud, så han har nevnt alt sammen. Han har sagt, hva gjorde menneskene? Hva gjorde Satan? Hva sa Gud? Hva sa Satan? Og hva sa menneskene? Det er hele sannheten.
Det er ikke utelukket noen ting. Alt er på plass, så du må vite. Gud har vært så grei, han har skrevet helt fra starten av. Helt fra starten og helt til enden. Alt står bundet inn i to permer. Gud er god. Han elsker deg alle, og alle sammen, forstår du. Amen! Gud. Halleluja! Amen! Åh, oh, jeg brenner. Gud. Amen! Herre velere kiriara, darara, sadara, manara, shanda, kirianda. Herre velere kiriara, darara, sadara, manara, shanda, kirianda, menere kiriandi. Halleluja, halleluja, halleluja. Og jeg bare priser deg, far, og jeg takker deg. Jeg besigner alle de menneskene som ser på nå. Jeg far, jeg ber deg at din hånd er over dem. Jeg vil at du skal helbrede deres hjerte, deres sinn og deres liv. Besigner dem, far, jeg bryter inn meg forbannelse over alle sammen som ser på nå, far. Halleluja. Jeg ber deg at du rører deres hjerte, far. Åpne deres hjerte derfor at nå, far, så at de skal se og forstå sannheten, far. Halleluja. At Satan er en løgner, man kan brenne alene. I Jesu navn. Amen! At du er den som elsker mennesker, og jeg vet at du skal, ditt rike skal komme, far. At vi ber det. Halleluja, proklamerer din seier, far, over Norge. At Norge skal bli frelst. I Jesu navn. Amen. Glory to God. Halleluja. Hellig ånd. Jeg ber deg, Hellig ånd, at du tar over mitt sinn. Amen! Gud! Og min røst, og mitt hjerte, og så taler du utifra mitt vesen, din sannhet, så at vi kan få skriften åpenbart av deg, far, i Jesu navn. Jesus, jeg ærer deg, for du er mesteren. Takker deg, Jesus, for alle de menneskene som har blitt bringet hit til frelse. Halleluja, i Jesu navn. Amen. Da begynner vi med jobb. Halleluja. I landet Us var det en mann som hans navn og var det en mann som hadde navnet Jobb. Denne mannen var ulastelig og rettskaffen. Ulastelig, det betyr han holdt loven. Han gjorde loven. Det var ingenting du kunne dømme ham for, da var du ulastelig. Og han var rettskaffen. Det betyr han alltid levde i en rettferdighet. Han fryktet Gud, og han vendte seg vekk ifra alt det som var vondt. Hvis du frykter Gud, det betyr du elsker Gud av hele ditt hjerte, da vil du holde deg vekk ifra Satans veier. Gud, det står i Bibelen, du kan ikke tjene to herrer. Da kan ikke du tjene Satan og Gud. Så at du liker å gjøre ondskapen til Satan, og så elsker Gud å gjøre ham. Da har du splittet. Nei, du må velge. Du må velge enten å ta vekk Satan, eller ta vekk Gud. Jeg velger å ta vekk Satan, og leve rettferdig for Gud, og søke ham av hele mitt hjerte. Han fryktet Gud, betyr han elsket Gud av hele sitt hjerte. Og han vendte seg vekk ifra Satan og demonene. Det ble født ham 7 sønner og 3 døtre. Glory! Jeg er opptatt av tall. 7-tallet er et hellig tall. Gud fordelte opp døgnet, og uken delte han opp i 7 dager. Guds tall er hellig på det 7. tallet. Jeg skal ta og preke litt om de tallene senere. Det inkluderes ikke her. 3-tallet er også hellig. For at Gud er treenig, det er Faderen, Sønnen og den hellige ånd. Og du er en ånd, du har en sjel, du bor i en kropp. Bibelens 3 hovedsøyler er bygd på tro, håp og kjærlighet. De 3 er 3 ganger 3, og det er i 3-tallet. Halleluja. Og så legger vi 7 sønner pluss 3 døtre sammen, så får vi tallet 10. Tallet 10 er også veldig hellig, det betyr ny tid. Halleluja. Gud kom med 10 bud til jødene, fordi de skulle få en ny tid i velsignelse. Gud bar jødene å gi tienden. Det har med velsignelsespakten å gjøre. Så de ga tienden av alt de eide inn til levittene, prestene. Og det er ny tid, fordi de ga tienden.
Så det er et voldsomt tall. Jeg skal begynne å preke litt om det, men ikke nå. Eiendommen hans, eiendommen til Jobb, bestod av 7000 sauer. Dette er veldig gammelt. Det er flere tusen år før Jesus blir født. Jobb, det er en veldig gammel beretning. Eiendommen hans består av 7000 sauer, 3000 kameler, 500 okser, 500 eselhopper, en meget stor mengde tjenere. Det var ikke tall på dem. Så denne mannen var den mektigste av Østens sønner. Mektigste, det er flere bibler som sier at han var den rikeste av Østen. Wow! Østen! Ja, der har du Thailand, Indonesia og alle de landene i Østen, forstår du? Østens rikeste mann, Jobb. Hvorfor? For han holdt seg vekk fra det onde, og han elsket Gud. Da ble han rik. Gud gjorde han rik. Han var Østens, Østen er en verdensdel. Og Jobb var den rikeste. Wow! Halleluja! Så han var Østens rikeste mann. Hans sønner pleide å holde gjestebud i husene sine. Hver av dem på sin dag. Og de pleide å sende bud og innby sine søstre. Og de spiste og drikket sammen med dem. Hvor mange sønner var det? Det var 7 sønner. Og her stod det, de hadde fest og gjestebud hver på sin dag. 7 sønner, 7 dager. Party hver dag. Glem det! Det er Guds vilje. Party hver dag. Fest for Herren. Halleluja. Bli full av den hellige ånd. Og kos deg med Herren. Amen. Det skjedde på den måten. Da festdagene var over, sendte Jobb bud på dem. Han helliget dem. Han ba og hadde ritualer framfor Guds offer for å gjøre dem rene og hellige framfor Gud. Jobb, han stod tidlig opp på morgenen, og han offret like mye brennoffer hver morgen som tallet på dem alle var. Det var 7 sønner og 3 døtre. Det var 10. For Jobb sa, kanskje mine sønner har syndet og spottet Gud i sine hjerter. Slik gjorde Jobb alltid. Wow. Hva var feil med det her? Hva var feil med det? Det var helt riktig av Jobb, det er altså hellige sine sønner. Men han tenkte det at, for kanskje mine sønner har spottet Gud. Derfor så offret han sitt brennoffer til Gud. Men da spør jeg deg, offret han i tro? Ja, for at du kan ikke behage Gud i annet enn å tro. Den rettferdige av tro skal han leve. Jobb var rettskaffen og en rettferdig mann. Så han skulle leve av tro. Men hvordan offret Jobb? Det står jo det. For han sa, kanskje mine sønner har syndet. Wow. Kanskje, begrepet kanskje, har ingenting med tro å gjøre. Det har med tvil å gjøre. Faktisk, det offret han offret har med frykt å gjøre. Jobb offret i frykt.
Han fryktet for at hans sønner hadde hånet og spottet Gud. Og slik gjorde Jobb alltid. Nå graver jeg dypt her nå, for jeg vet at du skal forstå djevelen og mennesker og Gud. Derfor så har vi Jobb bok i Bibelen, for her står det, Gud bare bretter opp sannheten, og her har du grunnfundamentet for hele masse greier i Bibelen. Jobb offret i frykt. For kanskje hans sønner hadde syndet og spottet Gud. Det skjedde en dag da Guds sønner kom for å stille seg framfor Herren. Og sammen med dem kom også Satan. Guds sønner er Guds engler. Guds engler må stille seg framfor Guds trone. Og de må avgi forklaring og masse greier som skjer i dette her. De må melde seg framfor Guds trone. Blant dem i Jobbs dager så kom Satan og stilte seg om blant englene. Ennå han har ingen posisjon, han hadde ingenting der å gjøre, for han var kastet ut av Guds rike. Han var kastet ut av Guds rike. Men jeg lar den ligge litt da, for vi skal gå tilbake for den hemmeligheten her. Herren sa til Satan, hvor kommer du ifra? Dette sa Gud for å ydmyke Satan. Gud har jo skapt Satan. Gud har skapt englen. Englen ble til en djevel. Gud visste hvor han kom ifra. Men her ville Gud sette ned og ydmyke djevelen. Hvem er du? Hvor kommer du ifra? Du skjønner, Satan, han er stolthet. Proud. Sånn som homoene kaller seg, proud. Det er en Satans natur. Satan er stolthet. Den som er stolt og forfall. Den som ikke, det står at det, de stolte så Gud imot. Den som ydmyker seg for først nåde. Satans stolthet ble knekt her. Gud sier, hvem er du? Hvor kommer du ifra? Total down. Glory. Da svarer Satan. Fra flakke omkring på jorden, og fra vandre frem og tilbake på den. Da sa Herren til Satan, har du vendt ditt hjerte mot min tjener Jobb? For det var ingenting, for det er ingen som han på jorden, som er ulastelig og rettskaffen mann. En som frykter Gud, betyr elsker Gud. Og vender seg bort ifra alt det onde. Da svarte Satan Gud ved å si, er det virkelig slik at i Jobb frykter Gud for ingentingen? La oss bare gå tilbake til en ting, for jeg vil ikke miste deg dette her. Hvorfor kunne Satan stille seg opp blant disse sønnene? Hvorfor fikk Satan en posisjon der til å komme inn blant englene? Jo, Satan er fryktens ånd. Hvordan offret Jobb til Gud? Jo, i frykt. Jobb er Guds sønn. Jobb er Guds tjener. Det leser vi. Så Guds tjener har involvert frykten i sitt liv så stort at han offrer i frykt til Gud. Det ga Satan en posisjon. Hvis ikke så kunne han aldri stille seg opp der blant Guds sønner. For det som står, Kanskje mine sønner, sier Jobb, har syndet og spottet til Gud i sin hjerte.
Slik gjorde Jobb alltid. Men Jobb var en av de mest velsignede i Østen. Han var den rikeste, og han var veldig velsignet av Gud. For derfor så sier Satan. Da svarte Satan Herren med å si, er det virkelig slik at Jobb fikk det Gud for ingentingen? Det betyr, Satan har sett at Jobb er Østens rikeste mann. Hva har Satan kommet for? Jo, det står i Johannes 10:10. Tyven har ikke kommet for noe annet enn å stjele, drepe og ødelegge. Så hva var Satans idé her? Jo, han så Guds tjener Jobb. Han var jo den rikeste, og da har Jobb en posisjon. Han har en myndighet. Han er en øvrighet satt inn av Gud i Østen. For han var den rikeste. Satan ville ha den posisjonen. Satan ville ha hans verdier. Satan ville stjæle den rikdommen. Så Satan fikk en posisjon over Østen. Det er Satans tankegang. Han er jo tyven. Stjele, drepe, ødelegge. Det er Satans natur. Og han gjør alt dette her i frykt. Da svarte Satan Herren med å si, er det virkelig for ingentingen at Jobb frykter Gud? Satan at du vet det selv, Gud. Jobb, han elsker deg fordi du har gitt ham gull og sølv. Du vet jo det, Gud. Jobb, han egentlig bare driter i deg. Han vil ikke ha deg, Gud. Han vil ha ditt gull og sølv. Det står Satan og sier. Helt bortreist. Det var ikke bildet, men Satan ljuger. Og Satan forteller dette her at det er løgn. Og så avslører djevelen seg noe voldsomt i neste vers. Og det er kapittel 1, vers 10. Da står det. Har du ikke satt et vern rundt ham og rundt hans hus? Og alt det han har på alle kanter. Hans henders gjerninger har du velsignet. Wow, heng i den. Hans eiendom blir bare større og større. Hvordan vet Satan det? Han har gransket. Hvordan vet Satan det? At det var et vern rundt Jobb. Hvordan vet Satan det? Fordi Satan har allerede prøvd å frarøve Jobb. Men han klarte ikke. Hvorfor? Han prøvde å komme gjennom muren av velsignelser. Det vernet rundt Jobb er velsignelsen. Satan er forbannelsen. Forbannelsen er svak. Velsignelsen er sterk. Satan er forbannelsen. Han kommer aldri igjennom velsignelsen. Det er vernet. Hva har velsignelsen gjort for Jobb? Du har jo ikke satt et vern rundt ham. Og alt han har på alle kanter. Stor eiendom. Hans henders gjerninger har du velsignet. Alt Jobb tar i blir bra. Blir fine produkter. Hans eiendom bare vokser. Han blir rikere og rikere og rikere og rikere. Hvorfor? For han er velsignet. Hvorfor ble han velsignet? Fordi han elsket Gud. Han fryktet Gud. Og holdt seg vekk ifra det vonde. Han holdt seg vekk ifra Satan. Han elsket Gud. Men han gjorde en feil, stakkar. For han visste ikke.
Han frykter for sine sønner. Det ga Satan en posisjon i hans liv på grunn av hans frykt. Du skjønner at det er meg og deg, vi kan lese om Jobb. Jobb har ikke den. Jobb kunne ikke lese om seg selv. Jobb visste ikke hvem Satan var. Han visste det ikke. Dette var livet til Jobb, men han visste ikke noen ting. Men vi kan lese om det. Vi er så mye helligere enn Jobb. Vi kan lese, vi kan finne ut av som drittsekken Satan er. Og vi kan korrigere vårt liv, så at vi kommer inn i den besignelsen. Så du kan bli like rik du som Jobb, men uten frykt. Uten at Satan får en posisjon i ditt liv. Forstår du meg? Så du er mye helligere, men gjennom den så kan du ha større tro, større kunnskap og komme nærmere Gud. For Jobb hadde ikke Guds ord. Men det har vi. Det er evne. Har du større evne til å få større tro enn Jobb? Vi går videre. Og da, jeg må ta det verset en gang til. Har du ikke satt et vern rundt ham, på alle hans, rundt hans hus? Det betyr landet. Og alt det han har på alle kanter. Hans henders gjerninger har du besignet. Hans eiendom blir bare større, sier Satan. Han er sjalu. Han vil ha den eiendommen. Og så sier Satan til Gud, men rekk bare din hånd og slå det han har, så vil han helt sikkert å forbanne deg. Rett foran din åsyn. Er det Satan er ute etter her? Verset før så har Satan prøvd å komme gjennom velsignelsesvern. Han har ikke klart det. Så nå prøver Satan å finne ut en annen måte å komme inn og robbe Satan på. Det er robbe Jobb på. Og det var å få Jobb til å forbanne. Når Jobb forbanner, så raser velsignelsen. Vernet rundt Jobb forsvinner. Når Jobb forbanner, da kan ikke Gud mer velsigne. Da forsvinner vernet. Det visste Satan. Nå var det viktig for Satan å si til Gud, rør ved Jobbs kropp. Rekk bare ut din hånd og slå Jobb. For da vil Jobb forbanne deg, sier Jobb til Gud. For å lure Gud, og for også Jobb skal miste alt han har. Etterpå så skal Jobb begynne å forbanne Gud. Jeg visste det, du var en dårlig Gud. Blæ, blæ, blæ. Der mistet han velsignelsen. Da er vernet vekk. Da kan Satan bare tråkke rett inn og overta landet. Ser du hva som skjer i de kristne hjem? Det skjer der. Det jeg leser nå, det skjer i kristne familie, det skjer i kristne liv. Da det Satan vil, du skal forbanne, da mister du ditt vern. For Satan vil plyndre deg, han gjør det etter at vernet er vekk. Og da sier Herren til Satan, se, alt han har er i din hånd. Wow! Hæ? Kjære Gud! Pappa, himmelen. Er det Gud sier? Herren sa til Satan, se, alt han har er i din hånd. Bare mot han selv får du ikke rekke din hånd. Så for Satan bort fra Herrens åsyn. Tok Gud og ga Jobb til Satan? Det er det det står. Herren sa til Satan, se, alt han har er i din hånd. Wow! Det Gud sier, det skjer. Når Gud taler, det skjer. Gud sa, alt Jobb har er i din hånd. Ja, men driver Gud å samarbeide med Satan nå da? Er det samarbeid her om kom Satan rett framfor Guds trone?
Og så begynner Satan og Gud å samarbeide nå for å plage en mann som egentlig elsker Gud. Wow! Ja, men da er ikke Gud god hvis han gjør det. Der har vi bomma! Det ligger en nøkkel der! Der har vi bomma veldig mye generasjoner, så har vi ikke forstått Jobbs bok. Og jeg er her i dag for å få rette opp den boka her, få sannheten på plass. Gud har aldri samarbeidet med noen djevel! Aldri! Satan står imot Gud, og Gud imot Satan! Her er det snakk om tre viljer. Det er Guds vilje, menneskets vilje og Satans vilje. Menneskets vilje er underlagt enten Satans vilje og Guds vilje. Men hva er det som skjedde? Vi må gå inn på det nå. Se, alt han har er i din hånd, sier Gud til Satan. Men hvorfor kunne han si det? Jo, for Jobb offret i frykt. Jobb tjente Gud utifra frykt for Satan. Jobb var i den dimensjonen som Satan jobba i. Det var i frykt. Ja, men hva er det så viktig med frykt da? Da må vi lese det, og da må vi inn i Johannes første brev. Og da står det, det er det beste stedet for, som det står definert om frykt. Da skal vi, hva er frykt? Bibelen svarer og definerer hva er frykt. Og da står det, det er ingen frykt i kjærlighet. Men den fullkomne frykten driver, nei, det er ingen frykt i kjærligheten, men den fullkomne kjærligheten driver frykten ut. For frykten regner med en straff. Men den som frykter er ikke jo blitt fullkommen i kjærlighet. Det jeg leser nå, det står i 1. Johannes brev. Det er kapittel 4, og det er vers 18. Det er ingen frykt i kjærlighet. Satan er frykt. Gud er kjærlighet. Men den fullkomne kjærligheten driver frykten ut. Hvis du er hos Gud, du er opptatt av Gud, da vil Guds kjærlighet fylle ditt hjerte. Da har du ingen frykt. Det er det eneste tegnet du har for at ditt hjerte er fylt av Gud. Du har ingen frykt. For frykten regner med en straff. Det betyr troen på Gud. Da velger det kjærligheten fram. Troen på Satan, da blir ditt hjerte full av frykt. For frykten forventer en straff, og det skjer gjennom en tro. Du tenker at, nå får jeg baksmell på skatten. Jeg bare vet det. Og det er sikkert 30.000 av meg, og 50.000 takker også. Det er en tro som sitter fast i deg. Du tror det. Du vet det skjer. Det er en hard tro. Og du tror. Jeg må baksmell. Frykten forventer en straff. Hvilken straff er det? Jeg vet i postkassa så kommer det ligge et krav fra staten. Jeg må betale 50.000 tilbake. Det er din tro. Det var din frykt. Du skal få det. For det står i Markus 11:23. Det du tror, det du sier, du skal få det du sier, fordi du tror det. Der har Satan fått sin posisjon i ditt liv. Derfor så skal vi ikke frykte. Det er veldig viktig. Jobb sier noe annet også om frykt. Jeg tar det. Det står i Jobbs bok, kapittel 3, og så står det i vers 25 og vers 26. Da står det, for det fryktelige jeg frykter, det kom over meg. Jobb sier det. Det fryktelige jeg fryktet. Det kom over meg. For at det fryktet forventer en straff. Og da fikk Satan en posisjon i Jobbs liv. Til å ødelegge ham. Derfor så kunne Gud si.
se alt som han har, i din hånd. For Satan frykt. Derfor så var det i Satans hånd å ødelegge Jobb. Det var ikke Guds vilje. Men fordi at Jobb opererte i frykten, så var Jobb mer på oss over på Satans side enn Gud. Gud kunne ikke gjøre noe med det, for frykten var en tro på at det skulle komme en straff. Derfor så offrer Gud, det offrer Jobb til Gud og sier, for kanskje mine sønner har spottet Gud. Så han offrer i sum. Han offrer i frykt. Han levde i frykt. Og da fikk Satan en posisjon i Jobbs liv til å gjøre Jobb fattig. Vi må forstå hva nøkler er. Og Gud kunne ikke gjøre noe. Hvorfor? For vi mennesker har fri vilje. Du velger selv om du vil være i kjærlighet eller i frykt. For Herren sa til Satan, se alt han har i din hånd. Bare ikke, bare mot ham selv, for ikke rekke ut din hånd. Så for Satan vekk fra Herrens åsyn. Hvorfor? Fordi han ville begynne å ta og stjæle fra Jobb. Det ser vi i neste vers. En dag da hans sønner og døtre spiste og drakk vin i huset til den førstefødte sønnen, så skjedde det. En budbærer kom fra Jobb og sa, oksene som holdt på å pløye, og eselhoppene som beitet ved siden av dem, da angrep sarberne, og de tok det med seg bort, og tjenere slo dem med sverdet. Jeg var den eneste som slapp unna, så jeg kunne fortelle deg det. Wow, hva skjer? Satan begynner å ødelegge! Han sparer ingen! Det er Satans personlighet! Stjele, drepe, ødelegge! De stjerte dyra, de slakta de tjenerne! Stjele, drepe, ødelegge! Da det vil jeg se! Satans personlighet var her! Mens han ennå talte, kom det en annen og sa, Guds ild falt ned fra himmelen og satte fyr på sauene og tjenene og fortærte dem fullstendig. Jeg var den eneste som slapp unna, så jeg kunne fortelle deg det. Guds ild? Nei, det var Satan! Ild kom fra himmelen! Du skjønner at de vet ikke hvem Satan er. De tror alt kommer fra Gud. De misforstår. Det er en sannhet at de trodde det kom fra Gud. Men vi vet at det her kom fra Satan. Det er sannheten. Forstår du meg? Det kan kanskje bli vanskelig å innvikle dette her nå. Så Satan kommer inn fra himmelen. Se nå. Uvær kommer fra Satan. Derfor sto Jesus opp og stopp, og han kunne stille stormen. For han visste at stormen er ikke fra Gud. Uvær fra Satan. Storm, tornado, tyfon, jordskjelv, det fra Satan. Det ikke fra Gud. Mens han enda talte, kom det også en annen og sa, kall dere, danne tropper, og styrtet frem mot kamelene og tok det med seg. Og så tjenere slo de ved sverdet seg. Jeg var den eneste som slapp unna. Så jeg kunne fortelle deg det. Mens han enda talte, kom den annen og sa, dine sønner og døtre spiste og drakk i huset til deres førstefødte bror. Plutselig så blåste det opp en sterk storm. Den andre siden av ørkenen, som tok i alle de fire husets hjørner, så det falt over ungdommene og de døde.
Jeg var den eneste som slapp unna. Så jeg kunne fortelle deg det. Det er på grunn av Johns frykt. Hva er det han fryktet? Han fryktet for sine sønner. Hva skjedde med de sønnene? De blei drept. Så hva tjener du på å frykte? Eller er det ikke derfor Jesus sa, frykt ikke? Er det ikke derfor han sa, frykt ikke? Jeg mistet et kamera akkurat nå. Jeg har lyst til å bare ha med, jeg har lyst til å ha med YouTube-en. De forsvant akkurat nå. Skal vi se. Amen. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Jeg fortsetter uten YouTube. Halleluja, glory to God. Så derfor så sa Gud, frykt ikke. Jesus sa, frykt ikke. For den som frykter, får en straff ifra Satan. Satan er frykt. Når jeg frykter, jeg åpner mitt hjerte på Satan. Så alt det Satan plager meg med, jeg må ikke frykte det. Satan viser et bilde rundt meg, at det og det og det kommer til å skje. Satan forteller meg, jeg skal drepe deg, Levi. Wow! Hvorfor sier han det? Han vil jeg skal frykte. Wow, nå blir jeg redd. Nei, ikke drep meg, Satan. Da har jeg åpnet min dør. Da er det posisjon. Da gir jeg Satan en posisjon i mitt liv. Til å drepe meg. Jeg gir Satan en posisjon til å ødelegge meg. Hvis jeg frykter ham. Jesus sa, frykt ikke! Amen. Takk, Jesus. Amen. Jeg ønsker å få på plass. Skal vi se her. Amen. Takk og lov, Jesus. Halleluja. Takk og lov, Gud er god. Jeg vil bare ha på plass. Amen. Satan, jeg forbanner deg nå, i Jesu navn, du stikker nå. I promise you, Satan is real. Jeg lover deg, Satan er ekte, han messer med meg mye, ja og... Han liker, han hater meg så ekstremt. For jeg peller fjæret han var bil i dag. Jeg skal knuse ham. Jeg hater ham. Og han skal brenne alene. Og nå er han skyggret. Han er livredd. Jeg driver her. Og bare avslører han voldsomt. For han har planer.
handler om å ødelegge ditt liv med frykt. Nå sitter jeg her, og jeg avslører ham, og gjør ham til skamme og latter. For Satan har ingen makt i ditt liv. Ikke noen makt annet enn du gir ham selv. Satan er liten. Alt han kan gjøre, det er hvis du frykter ham. Åh nei, ikke bra. Åh nei, nå er vi Satan. Åh nei, nå er jeg redd. Ja, da kommer han fordi du er redd. Aldri frykt ham. Aldri frykt ham. Når du frykter Satan, han får plass i ditt liv. Og alt han vil gjøre, det er å drepe, stjæle og ødelegge. Ikke gi han rom. Aldri vær redd for Satan. Aldri! Største drittsekken ever. Aldri! Han virker igjennom frykt. Så lenge du har frykt, han kan gjøre deg demonbesatt, ødelegge deg med sykdommer, fattigdom. Jesus har minne over ham. Ikke frykt ham. Jesu navn! Boykott ham! Har du noe i ditt liv som tilhører Satan? Brenn det! Hiv det! Slett det! Få det vekk! Av ditt liv. Amen! Plutselig så blåste det opp en stor storm fra den andre siden av ørkenen. Den tok tak i alle fire hjørne på, av huset, så det falt ned, og ungdommene og de døde. Det var den eneste, jeg var den eneste som slapp unna for å fortelle deg det. Sier tjeneren. Satan, han har ikke, han vil drepe bare. Han vil overta, og han vil stjæle. Nå er han på vei til å stjæle rikdommen til jobb. Nå kommer jobb inn i en fattigdom, fordi han hadde frykt. Nå er vernet vekk. For først så sier Satan, har du ikke satt et vern rundt ham? Og alt det han har på alle sine kanter, og alle hans henders gjerninger har du velsignet. Og eiendommen hans blir bare større og større. Nå fikk Satan mulighet til å overta jobb. Satan ventet ikke, det stod. Da for Satan bort. Han fløy i en topphastighet rett av gårde. For å plyndre Satan, men for å ødelegge jobb og stjæle gull og sølv fra jobb. Hvorfor? Satan vil ha makt. Hør nå. Satan opererer i tallet 666. De tre seks betyr makt, pornografi, sex. Og kontroll. Det er det Satan vil ha. Nei, vent litt. Penger, pornografi og kontroll. Det er de tre seksene han står for. Så Satan bruker pornografi for å ødelegge oss. For å totalt ødelegge oss. Og så bruker han myndighet og makt og kontroll for å styre mennesker, holde underkuet dem, og så stjæler økonomien. Kapital for å få kontroll over land, verdensdeler, fyrster, regjeringer. Han vil ha kontroll. Legge menneskene nede i underkuelse, fattigdom, slavarbeid, så at han vil ha kontroll. For da i frykt, da er du under i frykt, du tør å reise deg. Så lenge ikke du tør å reise deg i tro, så kan Satan kontrollere ditt liv. Så lenge du er under underkuelse, under forskjellige bindinger, du er bindet i fattigdom, du er bindet i sykdommer, du er bindet i forskjellige ting, da har Satan kontroll. Jesus setter folk i frihet, Satan setter dem i fangenskap. Så da det jeg leser, så da sånn Satan vil ha kontroll på deg. Men Jesus vil sette deg i frihet. Så det jeg forkynner nå, det er nettopp det at du må ikke være i frykt. For da får Satan en posisjon i ditt liv. Bare vær i kjærlighet og ikke i frykt. Elsk Gud, boykott Satan. Amen.
Der har vi fylt opp magasinet til Instagram. Jeg har lov til å bare filme en time der. Så da fikk jeg melding at nå har de fått, der så avslutter jeg sånn. Men vi leser videre på, til YouTube og Facebook. Nå gikk telefonen, den skrudde seg av. Det gjorde Satan. Så jeg startet på film 2 på YouTube, men jeg kommer til å laste ned den som ligger i gruppa Facebook og legge den over i YouTube. Så dere får hele sendingen på YouTube. Gud besigne dere alle sammen, så jeg bare fortsetter nå i Jesu navn. Plutselig blåste det en stor storm på den andre siden av ørkenen, som tok tak i alle fire hjørnene av huset, så det falt ned over ungdommene og de døde. Da reiste Jobb seg og flerret kappen sin, og han raket hodet sitt og falt til jorden og tilba. Han sa, naken har jeg kommet ut av mors liv, naken skal jeg vende tilbake. Herren ga og Herren tok. Herrens navn være lovet. Det er sant det at Jobb sa det. Men det som ikke Jobb vet her nå, han vet ikke noen ting om djevelen. Men det var aldri Gud som tok den. Det var aldri Gud som tok barna hans og hans eiendommer. Han visste ikke stakkar Jobb at han selv har gitt Satan en posisjon i sitt liv til å ødelegge ham gjennom frykten. Derfor så sier Jobb, Gud ga, Gud tar. Det er ikke en sannhet. Men for Jobb så var det en sannhet, for han hadde ikke fått skriften åpenbart. For han hadde ikke denne skriften. Vet du hva jeg snakker om nå? Han visste ikke noen ting om Satan. Han visste bare litt om Gud. Så han hadde ikke evnet å forstå hele verket. Så det at han ble ødelagt, nå har alt landet ble ødelagt for Jobb nå. Han vet ikke at det er Satan som står bak det. Han vet ikke. I alt dette så syndet ikke Jobb. Og han anklaget ikke Gud for å være urettferdig. Her ligger en viktig nøkkel. Her ligger en viktig nøkkel. Uansett prøvelser og hvor mye Satan prøver å ødelegge i ditt liv. Så ikke gi Gud skylda. Ikke gi opp. Du skjønner at jeg er i velsignelsen og Satan kan ikke røre det. Men hvis så kom han med angrip. Du skjønner at hvis vi lever et sånt et liv sånn som jeg lever, så er Satan redd. Han flykter, for jeg plyndrer ham hver dag. Dette liker ikke Satan. Så han prøver å stoppe meg. Så han kommer inn sånn som nå. Tuller med kamera og PC alt sammen. Så jeg måtte skjelle ham ut nå. Da fløy. Da virker alt sammen etterpå. Han er en kraft, han kommer når han vil for å prøve å ødelegge, men jeg har mer makt enn han, så jeg jager han, men jeg må selv være våken på det. Dette her visste ikke Jobb om, men her ligger det to nøkler. Du forlater ikke Gud og begynner å leve så i synd, for det er at du har litt motgang. Hvis Satan kommer og prøver å ødelegge for deg, eller hvis Gud kommer og prøver din tro, det er to forskjellige ting. Det står i Bibelen at Gud prøver din tro. Men det er ikke å gjøre deg syk. Og gi deg lidelser. Sånn som Satan kommer for å ødelegge for deg. To forskjellige ting. Men de kan virke på samme måte. Så det er i veksten i den prosessen du vokser som å bli voksen sønn og datter av Gud. Så vil du etter hvert se forskjell på det at det her driver Satan og angriper meg. Her driver Gud og prøver min tro. Det er to forskjellige ting. Men uansett, gå ikke fra Gud.
Når Gud prøver din tro, gå ikke fra ham. Aldri klag på Gud. Aldri forbann Gud. Og hvis det skjer noe vondt i ditt liv, aldri gi Gud skylda. Det står at vi skal lovprise Gud, uansett hvilken situasjon du oppe i. Så skal du lovprise Gud. Amen! Halleluja! For det sånn Gud gjør mirakler, gjennom lovprisning. Når Paulus og Barnabas satt i fengsel, de lovprisa Gud. De hadde blitt banket og slått. De satt beina inn i blokken. De var bindet med kjettinger. De blødde, de hadde kjøttsår og åpne sår på ryggen. De var helt knekt. Men de satt der og sang til Gud. Halleluja, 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 Gud god. Å, Jesus, halleluja, glory, glory. Og sang og lovprisa. Hva skjedde da? Fengselsdørene åpnet seg. Det var jordskjelv. Fengselsporta brøytes opp. I lovsang så er det Guds kraft. Vi skal lovprise Gud uansett hvilken situasjon du er i. Det har med tro å gjøre. Du vet hvem Gud er. Og det er ikke Gud som har plaget deg. Paulus visste det, at det var ikke Gud som hadde banket Paulus. Han visste det. Hvorfor? For han hadde ordet. Vi har ordet vi leser, så vi forstår hvem er Gud, hvem er Satan. Så var ikke Gud det som har banket Paulus og satt i fengsel? Nei, Gud er god. Det var jo Gud som brøyte opp fengselportene. Satan satte Paulus i fengsel. Satan grisebanket Paulus. Hvorfor det? For Paulus skulle, Satan ville at det nå skulle Paulus bli sinnet. Og forbannet. Kom inn i bitterhet og stridighet. Hva er det Paulus gjorde? Jo, han angriper Satan med å lovprise Gud. Han måtte Satan gå. Satan fikk ikke gjort noe her. Han var Satans overplan. Det var at Paulus skulle begynne å følge Satan og hate dem. Forbanne dem. Kom i strid mot dem, for det, gjennom det så kunne Paulus bli demonbesatt. For han åpnet seg på Satan gjennom selvmedlidenhet. Ah! De drittsekkene der, de hater de. De banker oss, enda vi var stille og greie. Ah, jeg hater de. Ja, da har du gått over på djevelens side, åpnet ditt hjerte. Her kan du bli demonbesatt. Paulus visste bedre. Han lovpriste Gud. Han beholdt nåden, han beholdt den hellige ånd, han beholdt salvelsen, han beholdt kronen, han beholdt sin tjeneste. Han var i Guds fulle beskyttning. Og Gud kom inn gjennom dette her, og han brøt av fengselsdørene. Kjettinger var på. Frihet. Amen! Nå er vi ferdig med kapittel 1. Ser dere her hvordan Satan kommer inn og ødelegger menneskers liv? Det er ikke Guds plan. Gud sa han er allerede i din hånd. Det er veldig spesielt, for Gud tok ikke jobb og sier ok, vær så god Satan, her har du jobb. Gjør hva du vil. Nei. Se, han er allerede i din hånd. Har ikke Gud gitt ham til Satan? Gud har ikke gitt fra seg sin tjener til Satan. Men på grunn av Jobbs valg via frykte, så var Jobb allerede i Satans hånd. Gjennom frykten. Derfor så er det viktig at vi bryter frykten i alle nivåer i vårt liv. Jeg har ingen inntekter.
Ingenting igjen. Jeg får ikke hjelp på NAV eller noen ting igjen. Jeg har ikke inntekter, annet enn hva Gud gir meg. I det så har Satan kommet inn og prøvd å komme inn med frykt. Daglig så kommer Satan og prøver å gi meg frykt. Levi, du har ikke penger. Dette går gærent. Men Jesus sa til meg, frykt ikke. Hva gjør jeg da i den situasjonen? Ja, jeg har ikke penger. Hva skal jeg gjøre? Jeg har ikke mat. Det er greit, jeg kan ikke spise i dag. Men jeg har regninger å betale. Jeg har penger. Ja, dette går gærent. Ja, nå begynner jeg å snakke om min frykt. Da får Satan vilja sin til å holde meg i kontroll i fattigdom. Men hva er motgiften? Guds ord. Jeg har lært tidlig av min himmelske far. Han har sagt til meg. Gud har lært meg Bibelen. Jeg har ikke gått på bibelskole. Gud har lært meg Bibelen. Gud har sagt til meg. Si hva du vil se. Ikke si hva du har, men si hva vil du ha. Ok. Andre Korinterbrevet vil jeg ha. Nei, Filipperbrevet 4:19. Min Gud skal etter sin rikdom fylle all min trang. Min Gud skal etter sin rikdom fylle all min trang. Hva skjer nå? Nå får jeg kjærlighet til Gud, for han skal fylle meg. Han skal gjøre meg rik. Han forsørger meg, for han elsker meg. Kjærligheten tar vekk frykt. Satan kommer frykt og sier, hei Levi, hva gjør du nå? Du er fattig. Dette går gærent. Hei, Satan. Min Gud skal etter sin rikdom fylle all min trang. I Kristus i herlighet i Jesu navn, så fly i Jesu navn! Det var sverd. Rustningssverdet. Dersom to og tre vitners usagn, skal enhver sak stå fast. Her kunne jeg vitne med Satan og sa, ja, jeg er fattig. Da hadde den saken stått fast. Nå har jeg lagt meg under Satan som en trell, som en slave, og Satan har kontroll over meg i min fattigdom. Det begrenser min tjeneste. Det var ikke Guds vilje. Men det var min vilje. Guds vilje er Guds ord. Det må det være, hvis ikke så er Gud splittet person. Han må jo mene det han sier. Gud sier til meg, min Gud skal etter sin rikdom fylle all min trang. Satan er kommet for å stjele, drepe, ødelegge. Så han hadde stjert fra meg en mulighet til å bli rik. Hvis jeg blir enig med Satan. Så mitt liv er basert på Guds ord. Jeg taler Guds ord, og det skjer. Jeg har lært dette av min pappa, han som er i himmelen. Fordi Gud talte og det skjedde, han vil jeg skal gjøre det samme. Derfor så gjør jeg det. Det er mitt liv. Derfor så står det i Johannes kapittel 1. For ordet ble i ham, ordet ble til kjød. Og det er Guds plan det skal bli i ditt liv også. Gud ønsker at du skal lese ordet, høre ordet, tale ordet, gjøre ordet. Til slutt så reiser du deg opp, og du blir en maskin. Du bare tenker automatisk ordet, og du gjør ordet. Da er du bare en maskin for Gud, for Guds ord har blitt kjøtt. Dette kjøttet her kan ikke noen annen bare gjøre ordet. Da har ordet blitt ditt kjød, for det har blitt min personlighet. Guds ord er fra Guds personlighet. Når jeg fyller meg med Guds personlighet, så blir det min personlighet. For da er ordet min personlighet. Og når hele ordet har tatt sin fylde i meg, så er jeg ordet. Der kommer det andre ordet på plass.
Det står skrevet. Mitt ord skal ikke vende tomme tilbake igjen, men det skal lykkelig utføre det det har satt til. Ja, hva Guds ord? Det deg. Og det meg. Gud sendte sitt ord, og han helbredet dem. Hva ordet? Deg! Han sender deg! Du ordet, for ordet ble til kjøtt, og du ordet, kjøttet, og han sender deg! Det sånn det. Ordet, altså ordet skal ikke vende tomme tilbake, for det skal lykkelig utføre det han sa til. Så du ordet, og Gud har lykkelig utsendt deg. Du skal ikke vende tilbake uten resultat. Du gjør Guds vilje, for ordet har blitt kjøtt, og du gjør det Gud har gjort, gitt deg. Og da blir det resultater. Amen! Så tenker jeg vi avslutter der, for nå ble klokka veldig mye. Gud velsigne deg i Jesu navn. Halleluja. Tusen hjertelig takk, brødre, søstre, mine elskede venner, at du med i denne sendingen her. Jeg elsker deg hele mitt hjerte, og jeg ønsker å hjelpe deg videre, så at du kommer ut av boksen, ut av skinnet, hva du kaller det. Begynner å vandre i ånden, bli grisesinnet på Satan, forbann han, og tråkk han under deg, vær en pels, og ikke gjør hva skinnet ditt sier, men gjør hva Gud sier. Ikke lev etter sjelen, for Satan kontrollerer det sjeliske. Lev etter ordet. Din ånd lever etter ordet. Det skal du tro på, det skal du gjøre. Glem dine følelser. Har ingenting med ordet å gjøre. Gjør Guds ord, ferdig med det. Gud velsigne deg i Jesu navn. Vi prates. Ha det bra så lenge. Amen. Jesus kommer snart igjen, og vi har masse å gjøre for Jesus. Halleluja. Vi må ut og ta inn den svære høsten. I Jesu navn.